Ja, god dag alle sammen. Jeg er onkeltante Gunsnerp. I dag skal jeg snakke om kåsedyr. Kåsedyr har fin nese. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Jeg har en nese som er veldig søt. Dette er nesen min. Og ja da, også. Så søt liten nese. Og det der borte er onkel Jo, men han vil ikke være med i kamera. Men dette er nesen min. Hun er veldig søt. Men hva er det du har fått deg der da? Er det en kule som du har fått stokket gjennom leppen din? Nei, men hvordan skjedde det da? Det vil ikke nesen min svare på. Nei, la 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 la. La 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 la. Men nå må jeg gå til jobben. Derfor må fetter Oskar passe på ungen. La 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 la. Fetteren til den der. Her. Jeg skjønner ikke hvorfor hun ikke vil bli sleket i nesen sin. Men nå skal jeg spise middag. Ha det. Ja da, så jeg er onkel Rolf. Ja da, jeg skal passe på denne nevøen, eller nesen min, eller hva er det for noe? Nei, det er vist en nese, gitt. Ja da, vil du hilse på junior, kanskje? Lille Rolf. Vil du ta på lille Rolf? Nå er jeg tilbake fra butikken. Jeg har kjøpt meg en ny lue. La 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 la. La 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 la. Nå skal jeg barbere skjegget. La la